innvandring. Hvordan? Karl-Ann. Hege Hansen ligger fint foran der. Holder seg inn for offside-grensen nå. Prøver seg på et skudd. Og der ligger Jørgen. Fantastisk scoring av Hege Hansen. Eri Lavransen slås mot Didrik Sunde. Får hun med seg ballen nå, så får vi se den slete teknikken hennes igjen. Og hun setter den i mål og er to mål for det. Det er herlig gjort. Ja, gode driblinger, og så sitter den helt ned i høyre hjørne. Nydelig skudd.